Det er den lyden av, folk som ikke vet at de blir hørt på. Det er liksom litt sånn den gamle skolen, hvor du liksom bare setter opp en mikrofon, og så spiller bandet live inn. Og så sier jeg at det er bare oppvarming. Og så tar jeg vare på deler av takene, som egentlig bare var øving. For når med en gang vi begynner liksom, og det skal bli seriøst, og nå spiller vi inn, så forsvinner ofte den nerven, på grunn av man blir på en måte bevisst på hva man holder på med. Se for deg at noen sitter og spiller i et annet rom, og så vet han ikke, eller hun, at han blir hørt på. Og så sitter du i det andre rommet og hører på. Den lyden er kanskje den fineste lyden for meg, i alle fall, i verden. Hvis du ser på et barn, for eksempel, så er du veldig oppsøkende og veldig sånn, interessert i alt sammen, fordi man ikke helt vet hva ting er. Men etter hvert som man vokser opp, så blir man på en måte fortalt hva som finnes. Men jeg tror det ligger noe helt sånn eget i å oppdage ting selv, fordi hvis man gjør det, så tror jeg man kan komme over ganske mye som kanskje ikke blitt oppdaget. Vi har prøvd å lage liksom en ny lyd, men om det er det, det vet jeg ikke. Jeg liker den også. Lyden av folk som ikke vet at de blir hørt på.